Velkommen. Vi skal ta for oss en oppgave som ser på eksponentiell vekst. Utgangspunktet her er temperaturen i et kjøleskap der hvor strømmen går. Funksjonen vi skal se på viser hvordan temperaturen i kjøleskapet utvikler seg x antall timer etter at strømmen er gått. For å løse slike oppgaver så kan det være veldig nyttig å bruke grafiske verktøy av typen GeoGebra. Temperaturen i et kjøleskap målt i celsiusgrader de første timene etter strømbruddet er gitt ved denne funksjonen. T av x, det er altså temperaturen i antall grader celsius, x timer etter at strømmen gikk. Den er gitt ved 3 pluss 1,15 opphøyd x. Den første oppgaven, her skal vi svare på hva temperaturen i kjøleskapet var akkurat i det strømmen gikk. Og her trenger vi ikke å bruke noen grafiske verktøy, det holder egentlig å bruke vår kunnskap om potenser og se på funksjonen. Akkurat i det strømmen går, så er x lik 0. Fordi 0 timer etter strømbruddet er da det tidspunktet der hvor strømmen går. Og verdien av denne funksjonen da er 3 pluss 1,15 opphøyd i 0. Og et tall opphøyd i 0, det er alltid 1. Derfor blir temperaturen i kjøleskapet i det strømmen gikk 3 pluss 1, altså 4 grader celsius. Da har vi løst oppgave A. Oppgave B, her skal vi nå tegne grafen til T. Vi skal velge x-verdier mellom 0 og 20. Jeg har nå justert inn GeoGebra litt på forhånd. Jeg har lagt til et rutenett, og jeg har justert aksene sånn cirka, sånn at aksene er i det området jeg ønsker. X-aksen, som er antall timer etter strømbruddet, den går fra 0 til ja, litt over 20. Og Y-aksen går fra 0 opp til rundt 24 grader. Vi kan nå skrive inn funksjonen nede i algebra-feltet. Vi skriver den inn akkurat som den står. Stor T av x er lik 3 pluss 1,15. Husk å bruke punktum som desimalskilletegn. Opphøyd i x. Og hvis vi trykker enter nå, så ser vi hvordan funksjonen vises i vinduet. Jeg høyreklikker på den og gir den en farge. Dette er bare kosmetisk, slik at den blir litt lettere å se, og så gjør den litt tykkere. Her har vi altså funksjonen som viser hvordan temperaturen i kjøleskapet utvikler seg etter hvert som antall timer øker på. Og vi I algebra-feltet så kan vi se funksjonen. La oss gå tilbake til oppgaven. Vi har nå løst oppgave A, og vi har løst oppgave B. I oppgave C så skal vi finne ut hvor lang tid det går før temperaturen i kjøleskapet er 10 grader. Så vi ønsker nå å finne ut når funksjonen vår passerer 10 grader. Og 10 grader det finner vi på y-aksen. Og for å få til dette, slik at det blir et nøyaktig svar, så legger jeg inn en hjelpelinje. Så nå skriver jeg y er lik 10. Hvis jeg trykker linjeskift da, så ser vi at vi får tegnet inn en linje som ligger vannrett bortover, og y er alltid lik 10 for alle verdier på denne linja. Hvor er så temperaturen i kjøleskapet 10 grader? Jo, den blå her er da temperaturen til kjøleskapet. Den sorte linja her, den er alltid 10 grader. Så da er det skjæringspunktet mellom disse to som er interessant. Da bruker jeg verktøyet for skjæring mellom to objekter. Jeg klikker på den ene linja, og jeg klikker på den andre linja. Programmet lager nå et punkt, akkurat i det punktet hvor disse to
møte hverandre. Og dette punktet kan vi se litt mer om oppe i algebrafeltet, for her kan vi se koordinatene. Det første tallet er x-verdien, og det andre tallet er y-verdien. Y-verdien er 10 grader, og funksjonen har verdien 10 grader Celsius etter 13,92 timer, altså nesten 14 timer etter at strømmen gikk, så har temperaturen økt til 10 grader Celsius. Da har vi løst oppgave C. Oppgave D, det er en tolkningsoppgave. Og den spør om, er det realistisk å bruke denne modellen dersom strømmen er borte over en lengre periode, altså mer enn ett døgn? Begrunn svaret ditt. Vel, la oss se her. La oss tenke oss en vanlig romtemperatur som er behagelig å ha hjemme i huset vårt. Det kan være par og 20 grader. Og hvis vi ser her borte, her hvor musepekeren er nå, så er den på linja der hvor y-verdien er 22 grader. Det ser vi hvis vi tar musepekeren rett ned, skjer etter 21 timer. La oss nå se hva som skjer hvis vi går enda et stykke utover i tid. For eksempel to døgn, det er jo 48 timer. Da øker vi x-aksen sånn at den viser opp til 48. Og etter 48 timer, ja, hvis vi skulle brukt denne modellen her da, så ser vi at temperaturen i kjøleskapet er 800 grader. Det er ganske urealistisk. Det sier noe om at denne modellen, denne funksjonen, den er gyldig i et begrenset område. Og den stemmer nok ganske godt overens i, ja, i det første døgnet, altså opp til 20 timer omtrent. Men så ser vi at svaret blir veldig urealistisk for verdier noe særlig over dette. Så hva kan vi altså si om denne modellen? Jo, vi kan si at den har et gyldighetsområde de første 20 timene etter at strømmen har gått, men så stemmer denne svært dårlig. Og da har vi ved hjelp av GeoGebra og litt bruk av potensregler og praktisk tenkning løst hele denne oppgaven her.